en beskjed. At her i huset er vi alltid SCP. Så ta med noen damer og så ser vi hva som skjer. Når haien kommer har du med. For jeg så fuck om ikke tro det skal du være med og rulle har jeg skriver historie har jeg kommer og du vet det I'm gonna make it.